Indre Bane blir presentert av Sparebanken Møre. Nå har jeg fått så mye pepper for denne helsingsutvisningen jeg fikk på Nadderud. Jeg ringte jo til en døvle dagen etterpå og ba om unnskyldning for ikke den første reaksjonen min, den står inne for, men at jeg gikk en meter for langt ut. Hallo, Trond. Hvordan går det i dag? Jeg tror du må stå opp for det du tror på. Jeg kan gjøre ganske mye for at spillerne våre skal ha det bra. Og det er det viktigste for meg, og jeg har alltid sagt det. Når jeg var trener på akademiet, og kunne ringe meg til stort sett alle døgnets tider. Vi støtter opp, og vi går stort sett i bresjen for våre spillere. Hvis vi skal bli flat og likegyldig og sånne ting, da er det ikke rom for å være hos oss, tenker jeg nå. Hverken som spiller eller leder rundt. Du tok inn beina fra bordet. Ekstra stram genser, ja. Bare for å vise litt muskler. Det er mange her på stadion som trener mye mer styrke enn meg. En som kona min sier, en stor fløtepuss. Jeg steiket pingene til med handsker nå. Hæ? Litt sol og fint vær. Jeg må ta dem av meg nå. Ha dem på deg når du har gått. Så jeg er en stille og rolig kar. Det var verre før. Ja, på banen da kunne jeg være litt ufint, men det er jo alle da, innimellom. Det kunne bare mangle det. Det er jo en kampsport vi hjelper med. For å håpe at jeg aldri kommer til å sitte på tribunen og si at før i tida, alt er forandret. De er raskere, de er bedre teknisk, de er sterkere, de er bedre trent. Det er et nivå høyere på absolutt alt de gjør. Dæven, der holdt den på. Pass deg nå bak. De ser oss på en skjerm inne, vet du. Så av og til så skrur de på, og vi går rett foran. Vi går jo bare inn i driftsavdelingen og klinker dem etterpå hvis det er nødvendig. Det å ha respekt for andre mennesker, det tror jeg er viktig. Da. Og det er veldig viktig for meg i hvert fall. Og egentlig uansett hva folk gjør på, eller hvilken nivå de er på, eller... Jeg tror det blir kanskje bare viktigere og viktigere for at ungdommene tar med seg videre, da. Så, respekt. Hva vil det si for dere å få ny bane og ny stadion her på Rattvika? Det blir veldig bra, og... Ja, vi trenger det. Ja, vi trenger det. Ja, fordi nå er jeg litt for gammel. Og så blir det veldig fint. Ja, vi trenger det, og hvis det blir mye større enn det nå, blir det... Da blir det mer plass til folk. Og så er det liksom delt opp i bane. Ja, delt opp i skyer, og så er det... Ja. Jeg synes det blir veldig bra, fordi jeg synes det er litt slitt ut av masse knotter og alt. Og så er det jo ganske liten plass når mange skal spille. Ja, det er veldig sant. Ja. Og for andre så er det også bedre plass til turneringer, så det er flere som vil spille da. Ja, og vi trenger egentlig litt mer plass da. Og så får vi flere trene på samme dag. Ja, det er veldig bra. At Oksla får en ny stadion, det er et sterkt ønske, og vært ønske i mange år. Og det gjør at flere kan trene samtidig, med tanke på hvor stor klubben er og antall medlemmer som er i klubben. Og så i tillegg så vil man få oss et mye bedre dekke på banen i forhold til det vi har nå. Thank you.
indre bane ble presentert av Sparebanken Møre.